Dette er en sofavelger. Hvis du er en sofavelger, vil det være andre som bestemmer over din hverdag. Det kan jo hende at du har litt flaks. Men jeg vil ikke stole på det. Ikke la Norges største parti være sofapartiet. Vis at du er sjef og bruk stemmeretten din.